Hei, velkommen tilbake til Rakkerøya, og vi spiller mer... Ja, vi spiller egentlig Minecraft, vi har ikke tenkt å bytte spill, for å si sånn da. Jeg vet ikke hva jeg skulle si der, ord. Men ja, vi er tilbake! Og med det ordet er vi i gang! Ja, jeg har ikke drivet å stjæle linesa mine sånn, jeg blir lei meg. For det... Never forget. Jeg har fremdeles krig mot deg, det er fremdeles som varme krigen da, vi... Der vi gir hverandre varme bakvarer, eller? Nei, vi sender hverandre varme komplimenter. Som er negativt ladet. Du er veldig søt i dag, men... Ja, du er veldig søt i dag, du sier det på en sånn... Men... Du sier menn? Ja. Ja, jeg legger ligger. Er det noe feil å si å snakke om menn nå? Har du blitt feminist? Altså, det ble litt tropisk i luften da, etter dere begynte å krige. Siden det er en varm krig, liksom. Tropisk krig, ja. Bra, Preben, bra. Det er liksom, det har gått fra... Det er akkurat så... Krigsstrømmen har tropisk krigføring seg, varme. Ja. Vet du hva, Preben, jeg sier meg enig. Jeg sier 19 1. Så jeg sier fortsatt. Det skal ikke være noen krig nå. Let the love shine. Ja, men da blir det kaldt igjen. Jeg gidder ikke å fryse. Orker ikke. Jeg er med på den. Du er med på alt i dag, du. Ja, jeg er faktisk med på alt i dag. Hvor lenge siden jeg har vært med? Han er bare glad at vi ikke stjerte mer han. Som jeg vet om. Hæ? Nei, jeg vet ikke. Men det er egentlig jeg trenger Dias. Det får du ikke. Alle trenger Dias. Slapp av, jeg fant redstone. Trenger du redstone? Nei. Nei. Jeg fant jern da. Jeg vet ikke om jeg trenger det, men jeg tar det. Jeg trenger levels da, for jeg skal jo... Jeg har lyst på enchanting table. Det er det jeg har lyst på. Ja. Det er det jeg drømmer om. Skaff deg det. Og så drar du på ferie. Nei, du, jeg kan bli rik med enchanting table der. Jeg er jo sånn stack med lapis liksom. Det er jeg også. Jeg er to. Snart to, mener jeg. Damn. Ja, lapis er nice. Ja, men det er meningen at du skal lage sånne blokker rundt enchanting table, sant? Du må ha to dias, fire obsidian og en bok. Ok, såpass. Ah, der var lava. Jeg fant lava. Jeg mener det er riktig. Gratulerer, lava er veldig sjeldent. Nei. Jeg ville bare informere dere om hva som skjer i livet mitt, ok? Det er Dennis Minecraft-log. Yay! V-log. M-log er det. Minecraft-log, ikke sant? Minecraft-log. MV-log. Dype sånn. Varsambol, takk. Nei, da var det bare møkk. Vi går inn her. Kom igjen, gi meg nå. Åh, Dia! Hæ? Snakker du om dritten, så renner jeg. I found Dia, yeah, yeah. Det er i hvert fall tre stykker, og det holder akkurat. Åh, det er fire. Hvorfor får du alt det morsomme? Hæ? Hvorfor får du alt det morsomme? Fordi jeg leter etter det, Preben. Nei, Sondre, mener jeg. Sorry. Wow! Wow! Blander du meg med Sotras største YouTube-stjerne? Oi, ikke gi alt sånne komplimenter. Var det ikke en varm krig? Ja, det er sant, da. Ja, varm krig, det vil si å... Positivt. Å komplimere andre folk, ikke hverandre, ikke sant? Ja, det er det det er. Åh, Ruben, du er så kjekk. Hva med meg? Takk. Fuck deg. Er ikke jeg kjekk? Nei. Kom igjen da. Vi går etter Rubens-skalaen. På Rubens-skala fra 1 til 10 så er du... Fra 1 til 10 Rubener så er jeg ikke kjekk. Ja. Hæ? Ja. Ja, ok, jeg er med. Bare ta komplimentet og smil. Jeg har ordnet meg et crafting table hvert øyeblikk. Crafting table? Ja, lykke. Nei, det har jeg også, men jeg mener jeg jobber... Å nei, kan ikke jeg låne crafting table ditt da? Nei. Men hvem er det som har kuer? Jeg har kuer, mø. Preben? Ja. Hvor mye skal du ha for en hver? Ved stiv pris nå, ass. Det går tråkigt om dagen. Nei, vi kan nok sikkert ordne noe. Blink, blink. Blunk, blunk. Hva med evig bruk av mitt enchanting table? Det høres ut som en meget god plan. Hvor mye lær har du egentlig? Vent da. Skal bare plante noen reeds. Sånn. Eller sugar cane, så er det jo faktisk. Herregud. Det var reeds før. Ja, sant, det var det. Ja. Ja, ok, og da er ikke det jeg så godt helt crazy. Nei. Det er bra. Det har du, men... Ja, men altså. Du har, men ikke helt. Akkurat nå er fire leather, men jeg kan få tak i mer, liksom. Nei, glem det, jeg har 16. Men jeg kan få tak i mer. Hva skal du ha for de 16? Hva skal du ha for så mye leather du kan?
Jeg kan tilby deg 9 blokker med jern. 9 blokker? Ja. Jern for lifetime. Ja, altså. Jeg må tenke litt på denne generasjonen jeg har her da. Ja, ok, jeg er ferdig å tenke. Vent litt da. Skal jeg bare gå gjennom generasjonen min her. Rekt! Rekt! Bye bye. Kurekt, mørekt. Mørekt. Mørekt, er det? Nei, sverdet mitt. Jeg har ikke sverd. Synes det synes jeg var veldig morsomt. Nå er jeg 22. Jeg, ja, jeg har 22. Det var det jeg fikk. Har du lyst på 9 blokker med jern? Sure. Ikke deal. Trenger du, altså kommer du til å trenge mer ledder liksom? Ja, jeg kommer til å trenge evig med ledder. Den creeperen har bare datt pusslet ned når jeg slo på den. Den var datt ned hvor? Datt ned mellom gulvet i gruva. Ok. Se det på replay. My jumper. People need me. Ja. Ja, men du trenger ikke jern liksom. Der er den da. Der kommer jente Dennis. Jeg er fremdeles jente. Folk sier at det er noe med skin å gjøre. Men jeg har jo. Ja, det er skin. Det kommer sånn jente Steve, sant? Ja, du kan jo drepe mer kure enn det her da, Breven. Nei, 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 nei. Ah, ja, ok. Her er det masse jern. Ja, men for jeg tenkte at åja, nå ble de voksne. Ja, men da gjør jeg det. Ta jernet. For jeg tenkte at ja, nei, for det jeg tenkte at de kunne supply deg med mer etter hvert, sant? Ah, ja, ok, ok, ja, ja, jo flere voksne, jo her flere. Har vi en. Vi har en trading deal gående her, Breven. Og så men, altså. Takk skal du ha. Kan vi neste gang ha en sånn her evig supply av enchanting table agreement? Ja. Nå er jeg minst her, man nok har mye mer leder altså. Feigt. Ja, men det første tingen på agendaen min nå, det er å. Ja, det her er bare kuer! Altså yep. Kugalskap! Jeg gjerne si at det der stedet mitt ser ut som en dass. Men jeg skal jobbe med å gjøre det til et slott. Jeg jobber med å gjøre det til et slott. Jobbe hardt. Greie. Men det ser ut som en dass akkurat nå. Gjør det egentlig det? Men det gjør det. Ja, nei, hvis du for de som ikke sånn. Skjønner hva jeg bygger, så vent og se. Se hva som skjer. Hvor er obsidian? Jeg har 23 bøker. Det er rett foran her, Ruben. Nei, det var ikke det. Og så er det ikke det allikevel. Trenger du obsidian? For jeg har masse liksom, nede i hulen min. Det går bra, fantia. Åja, greit det. Har ikke du vært noe med, Preben? Ser! Ja, jeg har fått en chanting table. Fann du dia igjen? Hæ, 6 stykker også. Nei, slutt da! Nei, det alle sammen. Quit. Typisk Ruben. Unnskyld da. Kommer tilbake fra ferie og er ekkel. Ja. Åh, jeg blir bibliotekar, gutta. Har du blitt bibliotekar? Ja. Jeg har blitt bibliotek. Jeg har blitt ord. Du har blitt ordet? Ok, det var litt feil da. Get wrecked! Oi, det ble mørkt. Det ble mørkt. Går det bra der nede, eller? Det går bra, det går bra, det går bra. Det går bra nå. Jo, endelig. Kompis, det går bra nå. Ok, her har vi vann. Så jeg finner litt lava nå. Så kan jeg guide det til lavaen. Nei, jeg bare fant mer dia, ja. Bare. Brag some more, da. Ja, ja, ja. I dag har dia. Ja, jeg gjorde det. Serr. Ja, jeg fant 2 til. Har du blitt sponsa, eller? Sponsa dia. Seriøst. Var det bra, Preben? Nei, jeg kjenner det koker inni meg. Fordi han finner dia. Åja. På dia. Hele tiden, liksom. Sunnhet, Preben, det er ikke en rette vei å gå. Nei, det er sant. Så jeg må nok kvitte med. Med Ruben? Kvitte meg med Ruben. Hæ? Ruben. Hæ? Så du slipper å være misunnelig. Det kan vi ikke ha noe av. Det er mer rett vei å gå, ikke det? Kvitte seg med misunnligheten, liksom. Efficiency og silk touch, hva var det igjen? Da får du blokka, gjør du ikke det? Efficiency? Nei, jeg driver og ser på enchanting her. Efficiency, da. Da miner den fortere bare. Ja. Men det er ikke så veldig nøye. Fortune, da kan du få flere dias per år. Ja, det er fortune jeg har lyst på. Jeg lager en øksil. Jeg tror ikke jeg greier å rekke å få det, men jeg kan lage en spade da. Spade. Level er du da? Hæ? Hvilke level er du? Jeg er bare 23, men det nye systemet er genialt. Kan se hva som kommer, liksom. Ja. Da har vi en. Oi, Unbreaking 2 efficiency. Ja, på den spade er veldig kjekt. Unbreaking er bra. Var det lenger? Ja.
Nei, vet du hva, jeg tar en breaking på den andre dia. Ja, det får være det. Det holder. Det kan jeg, for at den chatter mer, nei. Vi prøver. Ja, vi gjør mine. Ah, Fortune 1, nice. Hva er det Fortune gjør igjen? Da får du mer ut av en ting. Ja. Åh. Det gjelder ikke alt da. Ja, det er, det er diamanter, kull og redstone i hvert fall. Og lapis. Og redstone. Lapis. Det trenger ikke akkurat det på lapis da, men ja, ja, det er, det kan, ja, men du får mer level av det også. Jo, jo, men fortsatt. Du får så mye lapis og tar en blokk så da. Jeg må ha en ny kiste. Har så mye skrot. Ta det med oss. Okay, da kan vi gå ned og mine igjen. Fordi nå begynner det å regne. Toggel. Jeg kan skrive Toggel. Toggel downfall, sånn. Toggel downfall. Noe igjen. Åja, du gjør det aldri når jeg sier noe, det er greit det. Du gjør aldri når jeg sier noe. Det er greit det. Åh, jeg kompenserer på den måten her. Du baner litt her. Men du skal ikke følge dine egne regler. Du følger ikke dine egne regler. Yay. Episoden der Sondre gjenforteller alt. Episoden der. Jeg har ikke regler. Oi, regler er til for å brytes. Sondre lever på ikke den. Ikke sitt foreldre, det skjedde jeg sa det. Regler er til for å holdes. Regler er til for å holdes hvis noen spør. Mister politi Ruben, eller? Ja. Vet du hva, Ruben? Jeg respekterer. Takk, takk. Men la meg si sånn, Rebler. Var det bra da bort, eller? Jeg tror sånn er på vei til å få et hjerteinfark, ja. Det gjør vondt i bryst. Rekt. Sympati. Heart attack rekt. Hard rekt. Jeg jakter etter Dias, men jeg finner ingenting. Jeg jakter ikke etter Dias, jeg fant masse. Joks. Jeg vil finne en hule. Hva var det for noe? Hva var? Ruben, er du i din hule nær enn meg, eller? Ja, nei. Hvor er det vel? Jeg fant Dias her i hvert fall. Hva er det du gjør borti her? Hvor er du? Det er borti. Det er en. Jeg må ta Dias her først. Hva er det du driver med borti der, da? Hva er det du driver med borti her? Det her er jo mitt, min vei. Det her var jo min hule som kommer fra huset mitt. Oi, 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 oi. Går jeg feil vei nå? Det går ikke an å liksom klage på undergrunnen. Altså, undergrunnen er fri for alle. Du er fri for alle. Hva ble det av, Dennis? Du? Nei, stakk, jeg gidder ikke å være med deg. Ja, jeg har fått en diar igjen, altså. Men behold det. Det er bra du ikke er ekkel om det og sier sånn 10 ganger da. At jeg har fått diar, jeg har fått masse diar. Jeg har 11 diar nå. Kom igjen da! Jeg har faktisk 11 diar. Så jeg har fått i dag. You make me sick. I am sick. I'm glad. Jeg er glad jeg ikke er broren din. Oh. Takk for at du føler min smerte, Sondre. Jeg er glad for at jeg er min egen bror. Det var om krig mellom dere. Hæ? Krig? Nei, men ja, altså, det er krigen. Ei, nå går jeg for. Ei. Jeg er i krig. Hei, det er bare at vi har også en felles fiende nå. Snakker vi allianse, Sondre? Jeg tror vi må kvitte oss med det felles problemet først. Uten at vi sier hva det er. Er det Preben? Definitivt. Ha! Ha! Jeg slapper unna. Jeg bare ignorerer det. Haters kan jeg hate liksom. Ja, ass. Ikke jeg sveits da. Ja, det er sant det. Historisk dårlig så for. Det er fortune. Tror du det var Danmark, jeg? Jeg blir forvirret. Ja, jeg er litt forvirret. Jeg går over til. Hvor er det med fortune at liksom? Den fortune funker jo ikke, jo. Det er jo en gang, ja. Nei, jeg finner ikke obsidian. Jeg har det. Obsidian her liksom. Ja, men nå må jeg komme ut av gruva. Det er ikke så lett. For han kan ikke veien. Det harde livet. Spreng! Jeg har hørt en kripp her. Det er korrekt. Oi, ja. Så fort jeg går inn i en hule her, så går jeg hva jeg vil. Det er sånn. Ok, hello chickens. Now I want you all to make some love tonight. På det ordet så avslutter du denne episoden. Hjelpen er du så på. Ikke glem å trykke like på videoen. Nå abonner på Prepsen Dennis. Og ja, ha det bra! Ha det! Jeg kommer tilbake på den tredje dagen. Bra. Husk at du har ikke så mange dager. Vi skal bare ta en episode uten Ruben her. Roleplaying, ok? Jeg liker ikke sånn. Og på den syvende dagen ble det lys, nei. Da, nå er vi.